Her ser vi Anfield, en Sun Odyssey 349. Den første seilbåten jeg noensinne har eid. Brukt den masse til familieturer. Har en liten datter som var 3 år når vi fikk båten, og hun har vært med fra første stund. Og har satt veldig, veldig stor pris på at masse glede av det, sammen med oss. Og nå står vi jo der at vi vurderer å selge denne seilbåten, da. Men vi skal ha båt, det er helt sikkert. Skal vi diskutere litt om Liverpool samtidig siste kampen? Nei. For en opplegg. Merkelig grei. Du vurderer å selge båten? Mm. Ja. Gjør det. Selv om det her var vel en all time, vi brukte den veldig mye, så er vi vel kommet dit nå til å ha lyst til å prøve noe annet, rett og slett. Tiden nå frem til jul, og for så vidt januar-februar også, er jo kjempebra. Ja. Samtidig så er du heldig, fordi at en Sun Odyssey er jo Norges mest kurante seilbåt. Ikke sant? Den får du solgt. Ja, men det høres bra ut. Hva er det her for noe? Da var det vårs igjen. Ja, er det vårs nå? Jeg skal ikke du ha ny båt? Jo, visst. Det var med en brosjyre, altså. Jeg trodde du skal ha en i båten, en på hytta, en på sengekanten. Like måte. Jeg tenkte bare liksom å vise mindre båt, motorbåt. Det var litt viktig for dere å kunne ha soveplass inne, ikke sant? Det må være mulig til å overnatte, ja. Ellers er alternativ 2, det er jo en mer sånn lukket båt igjen da. Mm-hmm. Ja, Mary Fisher 795. Den kommer jo i år med en helt ny utgave, som har nytt skrog og mulighet for enda flere hestekrefter. Mm. Det var to spennende, men ganske forskjellige alternativ. Jeg tenker at vi må gå en runde ut fra hva vi egentlig ønsker å bruke en sånn type båt på da.